Men du lovte jo meg at du skulle dra på date. Det er greit, jeg skal gå på date. Jeg synes det bare er så dritkjedelig. Legg fra deg det køddet! Vær sårbar og si jeg synes det er vanskelig å sende melding til mennesker på Tinder. Nei, det går fint. Er det noen du har i loopen? Kjetil, det er en jeg har på Snapchat som jeg tenkte på. Det eventuelt, det kan gå på en måte. Da sender du melding til han, og så ber du han på date. Hva skrev du nå da, for å se? Jeg skrev bare sånn, skal vi dra turen eller noe? Jeg vil, skal vi dra på kino? Nei, ikke det er jo dritkjedelig. Nei, det er jo hyggelig. Jeg vil ikke at du skal dra på turning, fordi at da fjaser du det bort. Se på det, Kjetil! Hohoho, jeg kan strekke! Fis og promp, og så tar du så kødde vekk hele greia. Du får ikke lov til å si turning. Ja, han ville turne. Ok, greit, du skal dra på turning, men da vil jeg se Vegard Harm være det flotte mennesket han er, ikke tulle og tøyse med seg selv. Du har det fineste hjertet i Norge. Vi gir det til han, og la han kose meg. Nå har jeg gjort det store. Skap en date. Og det som er flaut er at jeg vet godt hvem Kjetil er sånn for lenge siden. For på, når jeg gikk på ungdomsskolen, da var Kjetil blogger. Som jeg følte med på. Jeg tatt meg et håndkle til for vi skal dusje sammen. Nei, det er bare tull. Det som stresser meg noe jævlig, det er at jeg følger Kjetil på Instagram. For det første så er han jævlig kjekk. Og for det andre så er han lavere enn meg. Det er jo noe jeg ser etter i en mann. Det er jo høyde. For jeg vil jo på en måte litt være kvinne i forholdet. Og det går jo ikke når jeg er som en grizzly bjørn ved siden av en sånn søt liten skogmus. Tok jo da selvfølgelig en jævlig lite flatterende t-skjorte. Jeg synes det er veldig viktig å føle seg vel. Ja, ja, men det her funker. Ja, ja, det her er bra. Det her er bare sånn casual, sa han. Ja, nå skal vi begynne økta på en måte. Det er jo jævlig gøy at det her er stedet for date. Der er treneren. Skal du passe på at vi ikke dør? Ok, bra. Skal vi si at jeg hadde vært mye mer nervøs egentlig hvis vi hadde vært på en liten restaurant, men skal også innrømme at jeg er jo faen meg dum. Velge liksom fysisk aktivitet hvor alt flesk og innholder kommer til å ristes herfra til helvete sammen med en som er sprekere enn meg. Som er bæsj og faen eller... Åh, snelte litt opp. Snelte litt opp. Ja, han er sprekere enn deg og litt kjekkere. Det går bra. Personlighet som teller. Jeg har vunnet gullrute for min personlighet. Folkets favoritt. Nå orker jeg ikke. Nei. Jeg gjemmer meg. Nei, gud, der er et speil også. Ok, jeg ser ganske bra ut faktisk. Det går bra. Ja, der er han. Kjetil! Halla! Hva er det her for noe? Dette er jo years in the making. Ja. The Giants. Nei, men tulla. Jeg måtte bare si det. Nei, nei. Du har fått et annerledes hår, Kjetil, siden 2012. Nei, det, så lenge siden er det ikke. Du er jo trent. Ja. Jeg har ikke drevet med turen, da. Har du ikke turen før? Nei, eller jeg kan slå hjul, liksom. Du, hva slags oppvarming er det du tenker du skal gjøre? Litt. Her er treneren, by the way. Hei, Kjetil. Mikkel. Hyggelig. Det er daten min. Vi bare kan slå oss helt løs og rett og slett bare varme opp i apparatene rundt her. Det er veldig gøy hvis vi begge knekker nakken og hamner på Ullevål. Ja, men da flytter vi daten dit. Jeg ligger på intensiven. Hvor er du? Kjenn på hvordan den oppfører seg, rett og slett. Kan man hoppe to samtidig? Ja, ja, ja. Ok. Oi, og vi snur. Og vi snur. Fy faen. Kjetil, nå må du slutte. Herregud. Nå ser jeg for meg hvordan livet vårt går til å bli at jeg er sånn, Kjetil! Kjetil, nå må du komme! Jeg kan bare si at jeg har hatt en veldig hard treningsøkt før i dag. Så jeg er egentlig mye bedre trent. Ikke le, Kjetil. Sorry. Jeg er toppidrettsutøver. Prøv å hoppe litt opp her. Å Gud, jeg kommer ikke å være lenger opp, jeg. Altså, jeg tenker sånn, faen. Det er mykt det her, Vegard. Ja. Og du jobber på Elkjøp nå? Ja. Det synes jeg er så hyggelig. Ja. Så du la den bloggekarrieren på hylla? Nesten. Litt blogg, men ikke så mye. Du har veldig mange guttevenner. Jeg har det. Det er så rart for meg, på en måte, for jeg har jo bare veninner. Du må fortsatt i Stokke, du. Ja. Jeg flyttet tilbake igjen, jeg. Du har bodd i Oslo? Ja, faen, du gjorde det. Jeg bodde i Oslo 1,5 år. Ja, hva skjedde? Well, I got depressed. Men har du planer om å, på en måte... Nei. Nei? Du trives i Stokke, liksom? Nei, så if you want to get with this, da... You gotta get with Stokke. Ja. Du er jo fra Hønefoss, er du ikke? Oi, nei. Det er Boe som er fra Hønefoss. Oi, nei! Herregud, så flaut, Kjetil! Nei, jeg er fra Kolbotn. Kolbotn? Er det der dere filmet alt? Det er Boe fra Hønefoss, ja. Filmet alt, pappa? Filmet alt... Gud, nå angrer jeg på at jeg begynte å prate om det, for jeg kan liksom kvote YouTube-videoene dine fra 2011, liksom. Hei, velkommen til Tips med Kjetil.
Der var du ganske god stjerne. Det på den tiden så skulle jeg ønske at jeg var dere, liksom. Det jo hyggelig. Well, the table has turned. Has turned. Unnskyld, Triani. Beklager. Nå gikk vi inn igjen. Det var bra, fordi jeg ble så varm. Jeg måtte kjøle meg ned litt. Eller jeg ble egentlig mer varm enn det du sa, for å være helt ærlig. Forløpig så er vi helt alene her inne, så senteret er jo deres. Det er bare å bli vant til gutten min. Å, fy. Det var tullet. Steng tusenfryt, nå kåper vi. Neida. Å, kan jeg være neste date? På tusenfryt? Ja. Men jeg har sånn uten kø. Uten kø, ja. Skal se hva jeg skal ordne for deg, gutten. Da følte jeg det som at jeg liksom... Sugar daddy av deg, liksom. Du gjorde det. Vi kan prøve på forlengd salto, da. Å, jeg vet ikke om jeg orker. Nei, nå vet jeg ikke om jeg tør. Nei, jeg orker ikke. Jeg bare prøver en sånn... Det gikk bra. Au! Neida. Det var litt vondt i ankeren, bare. Klarer det egentlig. Oi! Ja, det var jo dryppet. Ja. Oi, det var ikke meningen. Oi, det var ikke meningen. Kjøtter! Shower han off nå, eller? Smålig show off. Det så bra ut, da. Åååå! Skal jeg prøve sammen? Hvordan er det du gjør det? Du må være rett og flott i kroppen. Ok. Litte byks fram, ned. Litte byks. Ok. Bra, Kjetil! Har du sixpack? Nei. Åh, takk Gud. Hvor mye trener du? Opp og ned. Men jeg prøver å holde det sånn 3-4 ganger i uka. Ja, selv. Jeg tror jeg så alle episoden til deg og Jørgine. Ja, bra. Altså, det var liksom, det var jævlig inspirerende å se på. Syns du det? Ja, virkelig. Oi! Og på en måte, utgangspunktet, som du sa selv, altså, du røyka, drakk masse, spiste dritt. Da blir du deprimert. Ja, man gjør det. Og man kan endre en mental helse ved å endre den fysiske helsa si, holdt jeg på å si. That's impressive, bro. Det er så gøy for meg, Kjetil, å matche på Tinder sånn cirka 4 ganger. Og jeg tror liksom første gang vi matchet, det er sånn... Det er lenge siden. Det er lenge siden. Vi har møttes et par ganger også, da. Hæ? Hvor da? Jeg har aldri møtt Kjetil. Nei, jeg har ikke møtt Kjetil før jeg. Kødder du med meg nå? Nei. Men jeg bare husker ikke hvor. Er det ikke på... På Peter Gull. Da har du... Peter Gull. Og så hver gang så er det sånn, ha, du forstår. Gjør jeg det? Jeg vet ikke hva jeg gjør, jeg. Jeg prøver liksom å... Åh, jeg vet det. Jeg er en vegg. Jeg kødder ikke når det kommer til liksom, gutter, så jeg er en vegg. Jeg er sånn Berlinmuren, liksom. Du må bare begynne å smått kakke. Ja, ja, ok. Og til slutt, så håper jeg det. Vi er jo her nå, da. Det tok bare litt tid. Men det er greit. Du har halvveis over muren. Ja. Jeg er flau. Det er fordi Kjetil er så utrolig kjekk. Ok, hva skal vi gjøre nå? Nå blir jeg jævlig flau. Blir du flau? Jeg blir så sykt flau, jeg. For du er så seriøst. Hørte du hva jeg sa? Han er jævlig nærlig, han er mye deilig. Det trodde jeg ikke. Kan vi gjøre nå? Ja, ja. Bra, Kjetil. Kan du lære oss å ta backflip etter den? Eller er det veldig ambisiøst? Er det sånn dette forholdet skal bli? At du hele tiden skal ta sjanser? Jeg må stå ved siden og være nervøs. Åh, okay. Jeg er stressa. Okay. Jeg er stolt uansett, ja. Ja, så kult. En, to... Åh, fy faen! Det gikk jo kjempebra! Au! Nå er Kjetil på do og urinerer, mest sannsynlig. Dette er så flott. Ok, det første som skjer når vi hopper frem og tilbake her, når jeg skal gå først og ta splitt, så fiser jo jeg. Jeg feiser jo på vei bortover. Så begynner Kjetil å hoppe mot meg. Jeg tror dere har det på film. Så begynner jeg plutselig å hoppe mot ham, for han kunne ikke komme til fisestedet. Hvorfor sur? Fy faen! Så jeg måtte bare sånn, nei, du må tilbake igjen, så jeg dyttet han vekk. Redda meg jævlig inn der. Kjetil er drithyggelig, han er morsom, liksom. Han er 28, det passer meg ypperlig. Problemet mitt er at jeg blir sånn, ok, greit, da blir det oss to. Da kan vi bare gifte oss, og kan vi bare kjøre hele pakka. Flytter han til meg hjemme i stokket, for kjøper jeg et svært hus til oss, og så har vi en Jaguar, og så får han en Range Rover. Så har jeg planlagt livet oppi hodet. Da føler jeg meg så psycho at du aner ikke. Jeg koser meg skikkelig. Jeg synes det er veldig gøy. Altså, nå føler jeg at nå har invitert meg, så kanskje det er på en måte min tur neste gang. Jeg har aldri vært i Stokke før. Han må kjøre meg rundt i bilen sin og vise meg Stokke, og hvordan han kjøper kebaben sin, og... Herregud, jeg er superpro, jeg. Visste du at jeg stod midt i skolegården og lærte alle high school musical? Hvorfor gikk jeg på den skolen? We're all in this together. Kan du hele? Vent da. Det er viktig på en måte at du drar akkurat som du har to, liksom... Det er det jeg sa til alle i skolegården. Bare så, la som du har to vekter der, så du må dra ned. Ned. Stomp and clap. We're all in this together.
together. La la, and we see how. Okay. Husker du den Work It Out på High School Musical 2? Når de på den bilplassen? Nei, det treeren det. Nei, det Boys Are Back. Å oh, ja. Så flott. Det den her. You gotta work. Ja, det work. Det work it out, snu. Vi på feil sted, men vi skulle være på. Har du lyst til å være med på dette, for dette kan du lære deg. Eventuelt ta og bruk feltet der, så har du speil og litt bedre underlag og alt sånt. Da går vi og danser litt, okay. Vi instruktør. Ja, du kan det, du kan de stepsa her. Ja, det dritbra. Å, fy faen, jeg elsker livet mitt akkurat nå. Sånn, hvor skjønner du, så stopper du der, så går du sånn, der, der. Og så ruller vi. Og så er vi ferdig. Vi kan hoppe litt i den gropa der, da. Ja, så gjør det. Nei, Kjetil, er du... Kom og redde han! Du kødder med meg nå, eller? Fy faen, er du så langt nede? Du, nå han som veier 14,5 kilo, og så kommer jeg. Å, fy faen. Åh! Og så maskulin tyl jeg gir fra meg. Ja, det var... Jeg må grave meg ut, jeg. Åh, nå har jeg liksom bare blitt sittende her, jeg. Nå angrer jeg. Kjetil, nå drar vi hjem. Ja. Jeg tenker neste gang så tar vi mer sånn... sofa. Ja, jeg tenkte sånn stokke rundt, ja. Du kan kjøre deg rundt i den nye bilen min. Ja, det hørte kjent ut. Tusen takk, trener, for at du har vært helt nydelig. Ja, bare hyggelig. Det var kjempegøy. Hvis vi gifter oss om 5 år, så er det litt din fortjeneste. Tenk på det. Gleder meg til invitasjonen til bryllupet. Du kan komme og ta et par flikkflakker, og så... Takk for det. Ha det bra. Jeg er så våt i rumpa. Er du det? Ja, du trenger ikke å kjenne. Jeg svetter fra bekkenet.